är 280 och 84 är 364. Betalbar skatt var den. Kan du läsa av det vi har uppgitt? 254 var det? Och så blev det 90, 112 här. Poenget är att hvis vi inte hade något som heter USA-skatt, så skulle vi ha betalt 280 i 2013, för 2013, 84 för 2014. Hvis vi ser bort fra den bommen i fjor, da. Ser bort fra den her nå. Ser dere at summen av det, men på grunn av muligheten for å utsette beskatningen gjennom midlertidige forskjeller, så ser vi at vi betaler 28 mindre enn forventet i første året, men vi får det igjen året etterpå. Derfor er det utsatt. Korrekte skattekostnaden, hvis vi ser bort fra bom i fjor, den korrekte, derfor opererer med 84 i stedet for 94. Den korrekte skattekostnaden ville egentlig vært å ha sagt 280 her og 84 her. Men på grunn av USA skatt, så får vi, kan vi slippe unna å betale 28 lavere første året, men vi får det igjen å betale 28 mer i 2014. For da, på grunn av den utsettingen, på grunn av skattereglene, er ulike regnskapsmessige regler når det gjelder varer blant annet, og kundefordringer var imot verre. Hvis nå du var eier av dette selskapet her, og så fikk du et brev fra ligningskontoret, du skal betale skatt på 364. Hvilken ville du foretrekke? Å betale 280 nå og 84 om et år? Eller betale 254 nå og 112 om et år? Nåverdi, sant? Nåverdi. Ja, den siste alternativet. Og derfor er det at du utnytter den muligheten. For å, du må ikke gjøre det, men du utnytter den muligheten. Vi kommer tilbake til dette, men bare som en sånn oppstart på det. I hvert fall fått oppfrisket noen begrep, i hvert fall. Permanente forskjeller og midlertidige forskjeller og bom i fjor, kanskje. Ja. Dette skal vi ta grundig på torsdagen. Men det er bare for å prøve å utdype litt her. Da skal vi gå tilbake til egenkapital. Skal vi se da. Men jeg lurer på om ikke jeg har nullet dem ut av hele spektaklet nå, ja. For det var en... Det var en nei, der har vi en, kanskje. Skal vi se. Nei. Denne. Ok, vi holder på med dette med egenkapital. Sant? Nei, dette var følgeskrivet. Ja, jeg prøvde å gå inn på lovdata her. Der. Nei, svart. Ja, nok om det. Vi skal finne den opp. Finne fram igjen. Der har vi blant annet da. Sånn, vi var innom egenkapital. Vi har vært innom dette med kongruensprinsippet. At det er... Ja, det ble litt sånn... forskiving her. Kongruensprinsippet, at det er hvordan på en måte akkumulert tilbakeholdt overskudd baller på seg i, under annen egenkapital. Ja, sånn. Det har vi vært innom. Vi var innom dette her, og så kommer vi til korrigeringen direkte mot egenkapitalen, unntak fra kongruensprinsippet. For du har faktisk et unntak. Og så skal vi, det skal vi gå igjennom, og så skal vi gå igjennom litt om nye utbytteregler som kom nå i sommer. For et år siden. Tiden går fort. Har dere hørt om dem, nye utbyttereglene? Nei. Den skal vi se på. Det som
Men vi skal først, nå trenger jeg pause her til å rydde litt opp i filene her. Det var der vi var. Skal vi se. Ja, og til neste gang skal dere få en utbytteoppgave, så eksamen nå i vår. Her går vi rett på eksamen. Til oppgave til torsdag, det er eksamensoppgave nå i vår. Knyttet til utbytte og nye utbytteregler. Men vi skal ta først dette korrigeringer direkte mot egenkapitalen. Unntak fra konkurrenseprinsippet. Har dere vært borte i det før? Har dere hørt om dette før? I kurset her må dere i hvert fall kunne det. Og innom det her. Ja. Altså, hovedregelen er kongruensprinsippet, regnskapsloven paragraf 4-3. I pausen skal jeg prøve å finne fram lovdata. Det har dere tilgang på, ikke? Ja. Og der står det at alle inntekter og kostnader skal resultatføres, det vil si alle endringer i egenkapitalen skal føres over resultatregnskapet. Men så står det i samme paragraf at vi har visse unntak. Det er følgende unntak fra prinsippet, det vil si at kongruensprinsippet tillates brutt. Hvis vi har virkning av endring av regnskapsprinsipp, og hvis vi har korrigering av feil i tidligere årsregnskap. Og så har vi noen andre eksempler også, dem skal vi ta senere. Men altså, hvis du endrer regnskapsprinsipp, så tillates det å bryte konkurrensprinsippet, og føre rett mot egenkapitalen uten via resultatregnskapet. Konkurrensprinsippet har dere hørt om før, sant? Ja. Har dere hørt om unntak fra konkurrensprinsippet? Det skal vi se på nå. Et eksempel på unntak, hvis vi tenker oss et selskap, nå holdt vi på med dette med egen tilvirket vare. Egen tilvirket vare, hva er det for noe da? Det er ting vi har produsert selv. Altså, hva er forskjellen? Det er handelsvare. En butikk har jo bare kjøpt inn handelsvare til en gitt pris. Mens det er klart at en fabrikk, for eksempel Glamox, eller selv som jobbet i 3 år i Jordan, tannbørste. Tannbørste består av 2 ting. Hva da? Plast og bust, så enkelt det. Kjem dere det med, så har jeg stor sånn tannbørste på kontoret mitt. Det er for de store kjeftene, som jeg sier. En sånn stor ei. Plast og bust. Og den er egenprodusert. Og poenget er det at det og dere kjenner jo til dere har hatt driftsregnskap, sant? Variable kostnader og faste kostnader. Her tenker vi oss at det er et selskap som har et varelager på 1/12. Så IB for varelagersverdi, vurdert til variable kostnader, er vi har en IB full tilgangskostnad 1200. Variabel tilgjengelighetskostnad er 100. Altså en differanse på 200. Ja, har dere vært innom varelagervurdering nok til å vite at store selskap skal alltid bruke full tilgjengelighetskostnad når man verdsetter varene sine? Og små foretak kan verdsette til variabel. Dere kjenner til forskjellen, sant? For å si det sånn, kan jeg tenke oss at for en tannbørste, variable kostnader, kun plast og bust og tida som går med. Men faste full tilgangskostnad kan det også være for eksempel fabrikksjefens kostnader, som også er kalkulert inn da. Og så er poenget det at selskapet, hvis vi tenker oss noe her, i 2012 så brukte selskapet fastsatt varelagret til variabel tilgangskost, 1 million. Og da har de en annen egenkapital på 700. Og så når de da skal over på 2013-regnskapet, så bestemmer de seg for å endre prinsipp.
For å endre prinsipp fra variabel til full tilgangskostnad. Da skal vi se etter pause hvordan vi gjør det. Så tar dere pause her.